Det går, det går. Ok, en gang. 2-1 til da. Kineserne leder 12-9. Kom igjen, kom igjen. 13-9. 15-15. Den er bra, den er bra, den er bra. Kom igjen, du stopper den rett her. 16-15, Kina. 19-18 til Norge. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Sett poeng. Settal nummer 2. 21-20 til Norge. Kom igjen. Settal nummer 3. 22-21 til Norge. Nei, null i set. Det ble 24-22. Fikk ikke lov å filme setball, fordi at de satte ikke engang i filmer. Kom igjen, Terjei! Andre setet. Kom igjen. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja, ja, ja. Og så legger han på. Ja! Og du ser på meg! TT. Terjei. Den er god! Kom igjen da. Ja, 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 kom igjen, spill! Kom igjen, spill! Kom igjen, legg den linje og legg den! Tredje set. 11-8 til Norge. Kom igjen, Norge! 13-10. Til Norge. Det er det med Norge, det sa de... Poeng nå da. Og kan gå ut! Og poenget til Norge! Og seier er det til spilt! Og seier! Fantastisk! Ja, klarer du til å være inn på vannet, Øyvind? Jeg har ikke snakket om igjen. Nei, det var tøft ut på det. Det er utrolig vanskelig spilleforhold med vinden som går rundt og rundt, men vi spiller veldig, veldig bra. Vi klarer å holde roen gjennom hele kampen, selv om vi ikke tar andre setter, så det er tross alt et tøft lag på andre siden. Du, la oss snakke om noen andre lag da. Atterskog går videre, 3 norske lag. Nei, det er bare helt fantastisk. Det viser at Volleyball Norge fortsatt både består og er på vei opp. Så det her er stor reis. Og det var altså jevnt mellom 3 laget og play nummer 2 i Gullhjul gutter. Ja, ja. Vi tar med oss det, og vi får en ekstra kamp der, vet du. Og så må jeg spørre igjen. Dere kom på andre plass i fjor. Klarer dere det samme i år? Vi gjør så godt vi kan. Dere bare vinner og vinner. Vi gjør så godt vi kan. Det er det norske første pøret. 1-3 norske lag som altså er videre første kamp i morgen. Og så bare ramler det på med norske kamper. Etter hvert. Og det var liksom 3 viktige baller der som tar rett og slett opp akkurat